Hei, mitt navn er Alexander, jeg er 30 år. God dag, mitt navn er Alexander, jeg er 30 år. Jeg har ruset meg i 15 år. Jeg har vært, brukt rusmidler i 15 år. Til å begynne med så gikk det ganske fint når jeg lekte med rusmidler. Til å begynne med så gikk alt så fint, da var det bare en leie alt sammen. For 3-4 år siden så fikk min kjæreste nok. For 3-4 år siden så fikk min kæreste nok. Og hun har to barn sammen med. Hun har to barn sammen med. Og når hun valgte å gå fra meg, så ramlet alt sammen skikkelig. Og når hun valgte å gå fra meg, så ramlet alt sammen. Og da begynte jeg med amfetamin daglig. Så begynte hun med amfetamin også. Det endte til slutt opp i at jeg lå i angst og tørte ikke ut på gata lenger. Det endte opp i med angst, og man tørte ikke vise seg ut og satt isoleret inn. Og jeg satt bare og gråt hele dagen. Satt bare og gråt hele dagen. Jeg bestemte meg etter hvert for å prøve å gå inn på evangeliesenteret. Så bestemte jeg meg etter hvert til å prøve å komme inn på evangeliesenteret? Jeg var ikke klar for å ta imot Jesus. Men jeg var ikke helt klar for å ta imot Jesus. Når jeg kom på inntakssenteret så begynte jeg å lese litt i Nye Testamentet. Men når jeg kom på inntaket i Oslo så begynte jeg å lese litt i Det Nye Testamentet. Og etter hvert jeg kom opp på Granlin, så ble det vanskelig å motstå til slutt. Ble det vanskelig å stå imot til sist. Så jeg ble nødt til å ta imot Jesus. Så jeg var nødt til å ta imot Jesus. Og jeg ble døpt, og jeg fikk den helligåndsdåp. Jeg ble døpt, og jeg fikk den døpt i helligånd. Og etter hvert nå så har jeg begynt å se et håp og en fremtid. Og etter hvert nå så ser jeg både håp og fremtid. Men ting går fremdeles ikke helt knirkefritt, men det kan jeg legge på Jesus nå. Ting går fremdeles ikke helt knirkefritt, men det kan jeg legge på Jesus nå. Amen. Amen. Hvor lenge har du vært frelst, Alexander? Jeg har vært frelst i 2,5 måneder, cirka. Han har vært frelst i 2,5 måneder. Er det ikke flott? Amen.